Oppstilt, og det jo det lenge vi skrevet på, ikke nærmest opp, vi gjør det, og det noe sånt. Det ikke da, fordi at det fant ut, og så var det veldig lurt. Så vi skal ikke klart å komme noe særlig ut, og vi tror jeg at det var så du får fri, og det skjønner jeg ikke opp i dag. Jo, nei, men det kan man få klare det jo for deg. Jeg har jo, at jeg har vært i kontakt med masse folk, og det mange som kontakter også. Og nå har det tegnet at jeg i dag nå skal ikke til å utføre seg, for langt, langt mindre enn det du har. Ja. Det gitt for altså. Okay. Det her, det, jeg forstår ikke hvordan man gjør det på Vestlandet. Ja. Og så, så er det en forskjell som har litt omkring, altså. Ja, men det største problemet her, og nå kommer jeg til å virke fullstendig psykotisk for deg, men det er underbygget alt det jeg sier, og så må man være så snill og si at ja, jeg vil gjerne se papiret, for jeg vil heller og så se papiret for å gjøre på lydopptakene. Ja, ja. Jeg har mistet meg, du kan få alt, og jeg har jo ikke. Jeg har gledet godt gjennom at det er sånn. Ja. Skal vi se... Nå skal jeg bare finne... Jeg tror det er løste papiret her. For det er på siktet jeg fant det. Og jeg er så sliten nå, derfor ringer jeg... Vi vet jo, i hvert fall at jeg er som forperson, at folk som du har en sykdom, og du skal ha sammen. Nå tror jeg sykdom. Ja, det var det var en feik, det var en del historie. At når du har straffet deg med ulike sykdommer, så skal du kapitulere der nede. Det gjør jo til at du får nye og nye ting, momenter som gjør, at du kommer deg faktisk aldri opp igjen. Nei, det er absolutt. Altså, så, det er i hvert fall da du kommer deg opp igjen, så du bør ha et visst levegrunnlag, livskvalitet. Så, så er det noen andre ytterfaktorer som klarer å rive deg ned i. Og i dette tilfellet så er det jo sosialkontoret som er pådriver i sånne, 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 sånne situasjoner som er. Men den skulle jeg ikke ha. Den skal vi ha fri. Ja. Jeg skal komme til å prate, men jeg må jo si noe veldig det at du nå, at de liker meg helt der borte. Det har jeg ikke skjønt. Jeg skjønte jo det gjerne som jeg skal prøve da. Men det har også min faste, siste faste som jeg hadde før denne her uke til også. Så hadde jeg ikke noen sosialtjeneste der. Og bare en litt sekunder som du sa til for alle jeg er i der. Jeg tror det er det store på, da satt jeg nå veldig god spesialist i doktor Finn Olav Strekerud. Ja. Han er spesialist i alle medisiner og internetmedisiner. Ja. Og han, når jeg kom til han, så satt han der og veldig sånn, sånn, jeg visste til det til ham, han vet hva som er spesielt, skal vi ta det der, han er en test, jeg har den der, og dette skal gå bra. Ja. Og det som skjedde da, det jeg for det første, så ringte han til Laura Weiss og fortalte meg at det gikk jeg helt dårlig til arkeologien, at det veldig tydelig at alle der at det bra gjør av noen grunn til han vet hvordan jeg kommer til deg. Det jo, det var jo teoretisk på der og borte. Det var jo det var jo ikke til å forstå, at bare borte på Øyvist og sånt, og så det var gjennomlagt en problem, da alle vann sagt det. Det var jeg. Og så godt takk. Ja. For nå jeg er så, det holder de der, det han gjorde, det var, skal vi se, nei, det var det siste, det var å søke om uføretrygd for meg. Ja. Man skriver dessverre antatt livslangt på siste side. Og anslå varer av personsnedsettelse og arbeidsstedet som overfor, som overfor, som er antatt livslangt. Man ser på 100% uføretrykk. Hva er det ikke? Det er ikke sånn at du får rent seg til 100%, ja. Men så er det det. Og han rister opp... Ja, så på siste siden er det aldri ja. Dette er det første, er særlig fattelig som han skrev, nemlig 1-2 ganger rett for uten min middel, i nok. Hvor han skriver at, og da skal det anslå varighet og sånn. Men det er ikke det, det kan jo bli litt, det må stoppe det, det er ikke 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 det, det er
Hvordan kan du løpe vers som går her? Det er ikke god visjon. Det er det første erklæringen. Han har for det første sånn, ikke lov til å være nye for 3 år. Nei. Og han ser ikke sitte til meg, og det er også på. Men det var det at jeg har vært til å få takt med noen på radio, kanskje etter å lese. Ja, absolutt, absolutt. Det er det jeg er enig om. Absolutt, og de vet at hvorfor jeg har målet på avstand, men han har litt alle sammen på bloggen min, og refereret lett fra opptak. Ja, men jeg har det, for jeg tror jeg er noe synes det, sånn sett, sånn. Jeg får alle de som ikke klarer å bare godta og bare sitte der, det tenker jeg på. Det er ikke greia, det er ikke greia, det er ikke greia, det er ikke greia. Men har du fått noe det som ansvaret på siden av hvordan det
sånn generelt, da var det ikke noe mer enn at... Nei, for også... For det siste nå, der har jeg måtte flyttes med og sånn sett, og det visste jeg skrev, og det jeg klarer å gjøre. Eller får en kopi, skrev jeg der, og tar sivilombudsmannen griper hjert, og stemmer jeg det at for å lade oss hjemme tre måter og rydde opp her. Ja. Det stemmer, eller så smitter jeg den flytt langt, og så har jeg på kongen din. Ja. Jeg kan. Her har du også en flypått, det var jeg tolker til, som jeg måtte innføre på. Ja. Svimmelsetendens blodtrykk, og 200 år etter det, og over 100 år, det var jo kjempefarlig. Jeg var jo lavet på høyt, og jeg har trekk over. Ja, det er ikke farlig å ha det, men ikke. Det er jo det verste du kan ha, jeg vet ikke, og det er jo det du prøver. Og jeg har jo også sett med infeksjoner etter scenen, og likevel så prøver jeg så godt i fall å ta livet, men måtte etter måte, år etter år, ingenting går inn. Så tenkte jeg i en sørgisk klage. Ja. Jeg tror det var med løsning på det. Jeg tror det var skikkelig på det. Ja, men det er en del skreier at du har gjort. Ja. Skal vi se hvor det er den. Men her har du ikke fått svar. Ja! Her har du fått svar. Jeg bare leser litt, ja. Ja, så du skjønner her. Fredag 20. januar 2012 gikk Klagerud fra meg på Nordstrand Sosial og var med til lagleder Joakim Vistad med kopi til direktøren for helsetilsynet Bjørn Inge Larsen og bydelsleder Stine Grøsland. Jeg skulle selvfølgelig tatt meg flere, men det var en klaring på toblemannen. Det er jo det ikke flere, det er så mange dette. Og da innlømte jeg å vise til brevet jeg mottok fra Lysdorf, hvor det var 26.9.2011, med årstid førrørende støttet om utførepensjon. Bakgrunnen, jeg må bare lese, bakgrunnen for tilsvaret var at jeg hadde sendt navdirektøren mail som innholdt hele min utførsøkende, altså min personlige utførsøkende, som aldri har drøftet til noe som jeg har hatt med. Jeg har forhørt for øvrig på 26 tider. Ja. Datert 10.4.2011 med overskrift til Nav-direktør Joachim Ustav, arbeidsminister Halle Bjørstjen og statsminister Stoltenberg, så har vi fortsatt bedre om oppfølgende leddøren og søke om med fyrtid. På bakgrunn av råd for året i grøpsak, så er det vi størst skjønner. Ja, men jeg føler det. Sånn at opplevelsen er godt kjent med, og derav eventuelt habilitetsproblem, og ble direktøren på varselstedet for overoppsiden saksgangen, fordi vi satt med navnet mer spesiell. I mailen leder du 17 av min førepensjon, altså 27. september 2011. Belyste jeg veldig veldig inngående siste myndighetsbruket som hadde tatt plass med innledning. Jeg takker så mye igjen for det ganske tilsvaret jeg mottok dem. Der vi etterkommer mitt krav om å få vite hvem som vil være saksbehandler for min førepensjon. Og de skriver ut av deg, Oslo har fått en utgang for det her. Legen min har det, advokaten min har det, og vi visste at det. Men jeg fant ikke nå, men jeg fant dette selv. For jeg har ikke lyst til å skrive personlig til meg, det var jeg personlig til meg dette, og da er det noe takk for meg. Vi ber å ha søknader registreres og mottatt den 22.9.2011, og at brukere informeres, det var til navn altså, informeres om hvem som blir saksvalget for saken hennes, samt dennes kontaktinformasjon. Har lagret for henne seg det. Jeg får ingen informasjon om det. Jeg ringer, og jeg skriver brev. Jeg hadde en kjempelang mailrekke med Anne Mette Bakke, det er han klart at du lever her oppe, når står der borte. Og det viste seg til slutt at det eneste vi kunne si, det at hun er teamlederen til den takstavler som skal klare å rytte i stakker, for at søknad om utfører ble jo ikke sendt over til, altså i første 2012, så kom jo, da skulle alle søkte om en regionaltrygg. Men det var det, så var det jo sosialt. Ja, det var en bidel, det var alt som vanlig. Og når da lista dere valgte, jeg skal få vite hvem som har sagt, og alle de himla innklagede personene, var det veldig viktig for meg å vite hvem er det, hva er det man innklagede har gjort, for det var alle som ikke var bildet der. Så vil jeg jo si at det var en sagt på en lokal. Ja, det vektet meg, og etterkommet det, og skal vi se. Og da har jeg en lengre mailrekke som jeg kan sende deg mailen på hvis du vil ha den, for det har blitt for mye å orientere. Ja, hva faen kommer du til å ha den? Ja, men tilbake, ja, så tror jeg kommer å se henne over med, og hele mailrekken er limt igjen der i den regnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Så det var 8 veier som gikk mellom, og derfor kan vi se tilbake, ja, jeg spurte litt, det er det, det er det på forskjellige måter. Og jeg sluttet det i helvete, skrev jeg, og jeg hadde aldri på å gå til det, ja. Så, og skriver jeg landet, for da hadde jeg fått noen til 8 veier, tror jeg. Så skriver jeg landet på slags, og det er ingen reaksjon, ingen reaksjon. Jeg skriver og opplyser da og lyster om dette her, og skriver til meg, og går ut og tweeter at det var ikke et kommer litt bra. Så jeg skriver da, jeg er veldig fra det. Og dessuten så er tausesplikten grovt brutt, fordi jeg skriver her at, så husker jeg, at jeg ringte det til NAV-arbeid, og spurte, har du nå kommet inn et avspåler på min sak? Ja, det var den og den. Tine, det husker jeg da. Ja, Tine. Ok, Tine holdt. Og så skriver jeg, da så sender jeg da hele min egen utføresøk og sånn at hun skal få se at den er jo salgsballer for utføresøkken, men ikke det er jo ting jeg har valgt. Og der er jeg mail fra min saksbehandler med sosialkontoret, hele og til at hele sosialtjenesten er ikke at du skal ikke få vite noe om min utføresøk på det eller noe ting, eller det fra sosialkontoret, eller at jeg vet det er kolder som skjønner helt til. Så sender jeg det, så vet jeg bare noen få linjer i lønner, så skal jeg litt ned og gjeste hva da mailen har sendt meg. Og det er en som sier at hele min mail med uføresøkt om følger. Men dette er fra min saksvarer på sosialkortet, det er det hallo. Og jeg liksom skikkelig. Og hva? Og så skrev jeg noen skrevet for, ja, det tror jeg det, jeg tror jeg det var litt av det jeg var søtt for. Så skriver hun at, ja, Janne Thorensfeldt har sendt meg denne mailen nå. Men det blir jo ikke til meg, det blir jo feil og sånn, ja. Og jeg skriver tilbake på i fulleste. Og så hvorfor, så skriver jeg, hvorfor tar ikke du et tasteklikk og bare sender til meg, svarer nei, i stedet for å gå der og gjøre det for det. Jeg sier alkohol for deg nå, og lete om min takstående, det er sånn at du er enig. Og sende hele min uføre, jeg sa ikke hele over deg, og dessuten så lenge jeg får lov til det, fordi at i posten min, i brevet som Gustav skrev til meg, så skriver han at jeg vet ikke om jeg akkurat har referert til det. I hvert fall så klager jeg over det, og så skriver jeg videre til Gustav at enhetsledere, for du svarte meg ikke da, det var gjerne Tore, jeg fikk sagt. Og fordi jo, hva er det? Hun resiterer deler og navler utvært brev for hvordan dere måtte skal få utløse med parere. Bruker dere om å saken overkjennes elektronisk, og så er det grønne. Dette kan vi ikke arbeide, og dette er skjønt for å gjøre det, skriver vi i stedet av saksdokument, dere holder sensitive opplysninger, så har vi sendes der på per post. Så vi har jo bare vært tausesplikt, men vi har jo bare brukt og sendt hele driten over elektronisk. Jeg har sånn, veldig sann jeg måtte ha lyttet. Ja, det er sånn jeg omstender det, for jeg har det sammen. Jeg svarer på hva da. Og det holdt det ikke, og det holdt det ikke, og jeg skriver også der at jeg ber å få bytte sosialkontoret, og at da dette vakket skal overhovedet ikke være i min sak, hun har underslått min klage, eller opprettholdt til å underslå min klage til trygderett i 8 måneder, før jeg fant det ut. Det er en egen post, og dette vakket er det som sitter over seg. Og det er bare sånn, det er en egen post, så det er feil. Der en advokat som var inne i bildet i 2003 i forbindelse med en fullsorgingsdag. Yes. Da skjer det at de har lovet meg med sosialkontoret allerede den gangen. To husleier, jeg skal få dekke to husleier. Yes. Og bare litt historikk først, for det står ikke annet akkurat skrevet til meg. Men saksbehandler, det sier da til meg ute for det er en tatt advokat. Jeg spørste på en telefon fra det første, så hadde jeg sagt at du kan komme og hente sjekken i morgen. Skal du gå bra? Så ringer hun meg tidligere i morgen før jeg får gått ut, og så sier hun, du vet du hva, nå har jeg fått snakket litt med de andre ved sosialtjenestene og sånn. Og de sier at grunnen for meg som på at du ikke er, jeg får tykke at du skal få innrikt dem, og likevel, fordi at du er ikke en lykkelig grunn til det. Bydelsdirektør Per Hansen har underslått 2 klager for meg fra meg på sosialleder. Underslått med lå arkivert i Hansen-arkivet, han hadde ikke sett videre.
Jeg er helt med bussen opp til postkontoret der, og så endelig skal jeg få penger, tenkte jeg.
de er også døde. Og tenkte at nå står ikke med følelse at jeg bruker tabletter, så vil du kjenne som når jeg trenger tabletter og mat åpner, sånn som jeg veldig kjempedårlig klar. Jeg kan stå der og få pengene. Så skjønte jeg at jeg vaknet postlevere, da kunne jeg sjekke, så kom jeg postlevere, og så dette her var jo i år 2010, kanskje jeg da, så sier hun at dyttet denne type sjekker, det begrepet jeg skal kontore opp, men den har ikke kunnet gå over hele posten på 1999, altså 10 år siden. Ja, 11 år siden. Og dette gjorde hun ikke så lenge tilbake og forstår jeg gulvet. Du kastar ju så, jag tänkte att du brukar läsa på en vis. Du kastar ju, om det är kris i kyrkogarna och har socialkontoret i sig. Jag kan inte bara lycka ta samtal. Nej, och så tackar jag och så ser jag det som har skett och vad händer med det här och så. Men jag kan sikkert att jag läsa mig själv. Men jag kan sikkert att jag ska läsa mig själv. Nei, men altså, og så forsnakket det seg, og liksom at ja, det hadde jo ikke skjedd, men det kunne bare ikke klare det da, når jeg gikk med skikkelig på kringen, og hva i all verden synes om dette. Og jeg tar det, for vi liksom ikke innrømte, kan lese på seg, kan tenne seg det, og til slutt da, så sier jeg, men hva synes om jeg står der med og den føringen, jeg vet noe, for jeg var skikkelig syk, og bare sånn og sånn, og kommer der, og hva mener du med det? Klipp, så var det skjengene for å høre meg. Og jeg, og du hører i samtalen, og jeg har jeg skriker på kolderen, ikke skjengen, ikke det er noe virkelig, men ikke det. Men jeg forstår ikke hvorfor folk vil ha en sånn kommunikasjon med andre mennesker. For det ikke begripe å forstå. Altså, jeg er sykepleier, jeg har mange pasienter opp igjennom på pårørende. Men for meg er det kjempeviktig, skal jeg få det ut i mat av i en situasjon, at man har en god dialog. Og det trodde jeg var en sånn som var lagt inn i de som skal jobbe på sosialkontoret. Men det er det altså ikke. Nei, men altså, det er jo ingen som du kommer sånn, tror jeg. Jeg tror ikke det er så mange som er vanlig sånn. Jeg tror ikke det er så galt som det er vanlig sånn. Men det som dere startet med, når jeg kommer til den første psykotekstet, det er jo at jeg har en statistikk og ikke sant. Jo, jeg må bare si det at når jeg hadde gått på sosialhjelp i 2 år, og virkelig jeg var så syk og ringte litt, og bare hva skjer og alt mulig sånn, jeg visste ikke det. På det tidspunktet at man kunne skrive for en lille lønn, det var ikke mine tanker, for jeg vokset fra lege til lege til lege som ikke ville ha meg. Jeg kom til at jeg ville ikke ha meg, for jeg er en av de forrige fastlegen, så jeg gikk der, og den andre legen jeg kom til nærmere for å skrive utførsøkene selv, det er en av innbyggere, og ikke utførsøkene med. Du får reise på legevakt og ta blodtrykket ditt. Og da satt jeg egentlig med han og bare, kan du ta meg, nå er jeg kjøttesyk, og du vet at nå har jeg besøkt meg fra, og da har jeg fått doktor 2 på Nordstrand, og er det på fastene 11,2. Og han er snill å ta det ut. Nei, altså, vi har jo bare ikke, altså, for det bare resten av det brevet da. Altså, folk kanskje kjenner. Men altså, du skjønner jo ikke hva de er, hva de gjelder for, men vi har jo ikke jobbet med det. Skal vi se, jo, og da etter 2 år så får jeg da forslaget til seg skikkelig, det var en annen time der som det visst hadde utslått 5000 kontrører for meg, og det kan det vinket i en leddekke, pluss at det er på åpne. Samme Birgitte Mølstad sier til meg at, og det var ikke en situasjon å oppfylle meg, det var ikke en time i leddekke, det var det. Nei, det er team, er det forskjellige team der? Ja, det er et for arbeid og sånn, og så er det et for rehabilitering og sykdom og sånn, og der er det etter det, men der er det ikke sosialkontoret da, og få møte med Vilde Stærlund som er sosialsjef, for det var jo det verste der borte, der hun reagerer absolutt. Og jeg sitter her foran, hun sitter sånn bak skrivebordet sitt, og veldig sånn der lille der. Det er å forklare litt noe sånn, ja, men du kjente han var hjemme med det, og sånn. Ja, nei, sånn forklart jeg har sykdomssituasjonen, jeg vet, og jeg skal høre at det er masse kremer, medikamenter, huden vil plasser ut, og jeg har fått masse feilmestering, jeg har kjøpt medisiner, og forklart seg liksom rundt det. Ja, så sier hun at, ja, hva kan du gjøre for at du ikke skal komme i denne situasjonen med deg? Så sa jeg, jeg vet ikke, jeg vil ikke være slik, men jeg satt der, men jeg tenkte liksom bare, og tenkte bare, og jeg vet, det er veldig farlig, og sånn, det ser jeg veldig kjennet, så det sa jeg, og da, og så sitter hun der, så ser hun egentlig meg, så sier hun ingenting. Og jeg sitter der, og ser absolutt ikke til noe til, jeg bare tenker at Gud, og du må det. Jeg vet bare, skjønner bare at den er ikke god. Men, sitter han og ser på meg, og så er det lenge, lang tid. Så sitter hun og sier, skulle jeg ha vært en sofa, da? Snakk om alt. Nå, så sitter hun og sier, du må følge deg veldig liten, da.
det glemmer jeg aldri så lenge jeg lever. Det lever billig, men da skjønte jeg hvem jeg hadde noe med å gjøre. Du sa litt til Per, ja. Nå ble jeg litt fortsatt inn, så jeg må liksom ta jeg her. Jeg gikk så kastet opp, jeg var helt forstendig. Liksom, gud, hva var klart meg nå, liksom. Og så tatt det litt mer, ja. Men vi skal gjøre det. Det er så skripsere. Ja. Men da skjønner du hvordan personen, er som sitter der. Hvor er de ansatte som er på sånn? Og så var ikke jeg da på sosialen på flere av livet, ikke min halv advokaten hadde det rett. Ja. Da var ikke jeg da på sosialen på flere av livet, ikke min halv advokaten hadde det rett. Ja. Da var ikke jeg på noe, jeg utdannet meg, jeg fikk jo studier og år, jeg tatt det hadde jeg nok i hver år, jeg tror det gikk 5 år. Ja. Og så, og da hadde jeg også klaget veldig mange på, når jeg var der, det overfikk jeg, for det gav meg over igjen på den tiden, jeg tenkte meg nede over det. Men i hvert fall så kan jeg være helt sikker med naboene der nede, de tyrkiske som holder på der nede. Og da ble vi innkalt til møte på Greivehuset. Og da skulle sosialtjenestene være med sånn at det var snakk om ny bolig og natt og greier og sånt. Plutselig bare telefon som hjelper av blå transtelefonen. Ja, det er Vilde Sternhagen og sosialhjelig. Jeg bare, å herregud, tenker jeg bare, hva nå? Ja, men altså, jeg har blitt innkalt til møte med, men jeg regner jo med at du ikke vil at jeg skal møte deg. Og det bare, altså, det 4-5 år, altså, hvilken relasjon er jeg på meg, hvorfor jeg skulle det, hvorfor jeg skulle det, hvorfor jeg skulle det, hvorfor jeg skulle det, jeg bare, ja, men da vet jeg ikke, ja, men da kan jeg gjøre det. Jeg bare, hva? Det er bare, ikke sant? Det er jo noe galt, det er noen, jeg har bare ansikt med det, ja. Og når jeg da ble tatt fra min yrkesrettet avføring, på bakgrunn av folk fra i front til det, som ikke ville gi meg den hjelpen jeg skulle ha. Og henne har jeg da, Trude Amundsen, henne har jeg en telefonsamtale med. Hvor er det jeg sier til meg? At jo, vi, da var jeg på gang. Vi vet at du er tung, at du er skyld, vet du, at du er skyld, skikkelig skyld på alle sånt da. Men ja, det er jo sånn at du skal nå få det i ferdagen. Så de vet at de holder på med, da også, da er det noe, men da er det sånn har det vært hele tiden. Og det var det. Og så skulle jeg flytte fra Langebølgen 13 år over til det stedet, og jeg fikk så problemer med det. Da hadde jeg så sagt at hvor rådet meg flyttet ved. Så jeg pakket alt, sitter der, da ble jeg så ble jeg helt bort der, helt. Da var det jo 2 prikker, jeg visste at jeg var skikkelig sjuk, jeg holdt med 2 prikker, hele ryggen fra Lapsa, over det. Og sitter venter og tenker, da er det noe 2 timer forsiktig, for blir jeg etter det, ringer bort til sosialkontoret. Og så sier hun, jeg sa bare der borte, nei, men vi har det, for det er sånn vi føler, jeg har fått folk flytter ikke det. Da hadde jeg advokat Lindtveien, han kan jo lese dette her, og han gikk inn og bare sånn, og så bare, ja, hva er det? Fett du opp? Og han gikk meg tilbake, nå holder vi til meg. Og bare, takk, takk. Eller, takk, ikke den veldig ene, men jeg bare kust. Men jeg vil ikke si inn i nekken, han kan jo si, Det hadde kommet en kar fra hyttebyrået flere før, og man skulle se hvor langt han kom til pakningen og sånn. Og jeg hadde sagt at jeg var en del av den skrevet, og nå kom det bare i meg, og så lett og bra. Og så sa han, ja, men han sa at han vurderte det,
så vi regner ikke med det. Vi har fått oss innføre de to klikkene og sånn, så vi regner ikke med at det kommer til å bli ferdig. Takk helt den, og mot syk og hjernestående, så blir det. Så, da var det klart. Og så snakker jeg da med en lengre samtale som jeg har en egen post med sosialforutrolisering, hvor jeg snakker med sosiale ledninger og fremhengen. Og der vil jeg også hende om, men der sier at jeg er så syk nå, og når jeg leverer inn, så har jeg også en, da en dyr undersøkelse jeg også på, det har fått legehørt her på det, som skriver han skrev at dere må ikke dele opp lyset på det, men må få det fulle lyset på det til. Ja, men du får ikke lyse på det ditt lakerskjenn i punktet, vi måtte følge at du får ikke det. Hva er det? Hva er det? Fordi alle for fire er utsommer, så bare ble jeg plutselig satt ut. Og du sa, men det får ikke det. Og det er det ikke sånn. Ikke noe grunn, ikke noe, ikke noe sykdomssituasjon av bestemningen, men det sier jeg. Ja, men om det er noe du skal ha spett, vi vet etterpå. Ja, men vi kan være sånn, og bevege vi oss til slutt. Så fikk jeg en ny saksmann, og så sa jeg bare at jeg nå har jeg skrevet inn flere mail. Men jeg sa at jeg har snakket med henne, hun svarer meg på mailene. Jeg vet ikke hvorfor, altså, dere vet jo, jeg er så syk, og dette går ikke lenger. Da sier dere, jeg skal ringe tilbake til den. Så jeg er ute, kjære livet opp, og sier at ja, men jeg har sagt meg litt til Melstad, da er jeg borte, og jeg sier at jeg har sagt meg opp til henne, og ellers har jeg sagt meg opp til henne. Det er sant, gitt meg. Det er ikke bra. Det er å snakke om å holde forfjentene her, altså. Takk for de godt, og... Så, det inne er jo et kapittel for seg, det gjør jeg noe veldig mye om nå i det eksamen jeg fikk. Og da vet jeg hva jeg skrev det der, og i alle fall så undersøker jeg nå at hun sa også til meg en telefonsamtale med meg, og jeg fant på Peter etterpå en telefonsamtale med henne. Men da snakket jeg om at... Om det var jo at jeg trengte masse tekster og sånn, og de hadde delt opp beløp og sånn, det var ikke det hele. Og nå hadde jeg, og sa jeg at hvorfor fikk jeg ikke vite langt tidligere, når de da tok og delte opp huset på det hver uke, at det fastes fleksitransport i bydelen, så dem som helst opplever det som er på universitetet, det hadde bare eksistert i ett og et halvt år, før de kom med den der, og tar det fra der, ting er rett og slett, og setter deg på 470 kroner i minister, og det er det vi gjør, og vi vet å bruke mer tekster, men det. Ingen opplysninger, det er informasjonsfri finnes jo, ingen opplysninger, ikke forholdsvis, ikke at de kan lave det, så svarer og gjør det med om de kan befatte det, at de kan befinne seg sånn type. Ja, men ikke er det helt sant det. Jo, det er helt sant det. Du kommer opp i en krise, så blir det jo, kan du si, helt ødelagt. Men du vet, det har jo måttet være på bloggen, og det vet jo Sverige, da har jeg mail til kontinuerlig sosialkontor, og alle sammen på det. Hvis jeg skriver om det, men vi vet om det, og vi vet om det. Og vi skal snakke her, så er det kring. Så de tar og nå tester med et menneske som overhovedet ikke har noe dette som er. Nei, skjønner jeg det. Men det er altså, vi må ikke la den at den går ned så lat i samfunnet, altså. Det er min mening også. De har ingenting på seg. Det er ikke nødvendig å skape og sånne ting som er at det er altså selv skapt. Det er ikke det. Vi er ikke der, altså. Det, og da blir det helt feil, altså. Man skal ikke takke på mennesker som ligger nede på før, altså. Det er jo ikke rart at du ikke blir frisk igjen. Eller litt frisk igjen, for sånn at man... Det er jo ikke rart å gjøre det. Dette kommer igjen, og det verste for meg er jo å oppdage at... Jeg forsøker jo, jeg spiser på sukker, jeg gjør ikke meg helt brus, jeg spiser ikke potet, jeg liker sjokolade, og i det hele tatt, og jeg har jo forøvrig gått ned fra 12 kilo. Men likevel så bare blir helsen mer og mer og mer, og det verste for meg nå, det er at jeg er så hyperallergisk imot medisiner, der jeg oppdager at nå så er snart, så har snart en diabetes forferdelse til en sånn stadie at jeg må på sprøyter. Det har jeg ikke trengt. Vi har det her fra ro for å følge. Så jeg kan stikke opp. Nei, det er veldig skrømme igjen. Vi har tatt faktisk mange år av tid. Ja, men jeg kommer til å dø lenge fra tiden nå. Ja, og bare sånn nok, men man kan ikke skjønne. Nei, det var en lege nå da for deg, og han... Ja, men jeg må bare følge inn, men vi følger det. Ja, vi følger det. Ja. En ny utførsel, men jeg har ikke vært beklaget på det her, da. Nei, advokaten mente at vi ikke... Jeg skulle ta ned det som Strekerud hadde skrevet, for det ville køle til den nye legen, da, så de som går inn med den, sa jeg, og forklarte meg, sa jeg, at jeg skjønte ikke helt, men
datter veldig godt, sånn at hun nå bare trenger at de sa at jeg er ferdig med det, ja, venter hun det. Ja, ok. Og da det på tid til denne fortellen? Det som var sjasse. Så neste natt er det noe betalt her. Og da klager altså til Ystad på Janne Tore Freitag, tror hun har begått den feilen. Og at hun ikke har etterkommet hans krav om at hun skal få vite navnet på en saksbehandler, og Sivilombudsmannen, han har også skrevet at det er en plikt som har krav på denne underbyråd, og det andre begynner da. Så for meg så ville de vært resistert og kommet og snakket på en saksbehandler. Hun nettet meg, så det er en på 8 meter, bare snart er lørdag, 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 hele tiden, og bare hengen der nå, jeg vil så, og så, hva skal man si, liksom, da? Og sånn, så det var altså brutt på tausesklipp, og vekt av, nå skal vi få det på det, merke. Hvordan skriver du på den svaren, da? Brutt på tausesklipp, nekt av å gi meg og lette oppfylling av NAV-direktørens krav. Samt overhovedet ikke drøftet at det er innstendig til slutt på bytte sosialkontoret. Jeg har sett at nå har det sett hele minutter, men nå har det sett oss denne veien. Og så er det denne parker, og nå er det... Dette går ikke lenger. Fullstendig trist. Og så ender vi etter disse alvorlige hotene. Jeg kommer til det som ser så lenge, det fra helgevakten, da får man balanse med to menn. Men ellers, sjekk om det ellers, så tenker jeg, jeg lå der, jeg sa at jeg skulle gjøre det, men jeg klarer ikke å røre meg, så jeg hadde ikke gjort det, men det var sønnen min der. Ja, sønnen var det. Det som blir mer enn at du har kontakt som sagt. Så etter alle disse de to lovgrunnene, ja. Pluss at jeg søker om å få bytte sosialt, så virket det også med dette sosiale trygge særlighet, og personlig i klaget som blir underslått av bydelsdirektøren, som har vært greit, som aldri har vært. Så kom etter det til meg. Det er avslutning på det. Selvutklaget. Hvor også jeg ber om at man får bytte maten jeg har, som blir også litt bare for at jeg ikke finner det, jeg håper det finner det, og så kan jeg ikke tenke på hos maten. Og her står det heller ikke om at jeg har en gubbøt, det står heller ikke at du har en frukost her, det er ikke noe sånt, det er ikke noe sånt, det er ikke noe sånt. Nei, så det klart at det er jo aldri at det skal være, da. Det er altså virkelig spørsmål. Fra Sivilombudsmannen, selv om det rådes du derfor til å begrense hendelsen i klagesak til den instanse i forhold til som er riktig at det fanns. Så ikke kast noen vær med hjelp av titt og ditt. Også det til Katarina som trenger der igjen, som var ganske ok, og gjorde egentlig ikke noe støtte for meg. Det var faktisk ikke historie. Han var grei, liksom, og han kunne ikke historie. Først var han utover den avtalen. Det forstår vi ikke. Og da ser du at det er på mottak, er det bare også. Ikke det er altså... til denne helsedirektøren, og det er avfølgelig sånn, og så avslutter jeg
den tror jeg har min avslagelse, for det min pudding. Så avslutter jeg faktisk. På denne bakgrunnen ble jeg direktør, og jeg og min utførelse av endelig de fjernet fra Sommerøy i Vidde Jorstad. Hele 2 år og 3 måneder etter at jeg første gang spurte sosiale bevilgningsarbeidet om dette i klagene hun underslo, at de ansvarlige aktører og at de ansvarlige aktører blir skaffet et gjeldende lovverk for deres velorganiserte forbrytelser i offentlig tjeneste, som har bidratt til å forkorte livet mitt med mange år, og om at jeg må få bli overflyttet til Nav-kontor i annen bydel i Oslo, eller foreslå bydel samt ansvar, for det var der jeg vokste opp, og jeg håpet at jeg kunne være bolig der på sikt. Jeg orker ikke lenger bo i denne bydelen. Men hva det om du skriver ditt dødsløp? Eller hallo? Ingenting til dette. Men jeg husker det. Da sendte jeg faktisk litt opptakene med OPT som var forfalsket i utgangspunkt. Og gjort slik at jeg sendte over på sosial. Jeg sendte alle opptakene med OPT, pluss 2 opptak med personlig rådgiver for Tor Sagli, Håkon Hausberg, hvor han sier på meg at ja, dette er voldsomt og sånn, sånn at det står i en post. Og vi skal, jeg ser at det er litt mye her, men nå skal jeg ta og lese om klagemeldingen til Tor Sagli, og så skal vi følge det opp godt, for da hadde vi fått fra et skriv fra legene, hvor det står at min depresjon var forverret, dette belastningen gjorde til. Så sa han som nå skal sørge for å følge deg godt opp, og at du ikke skal bli sykere og være med dette tiltaket. Jeg måtte ta rett opp på sosialen. De oppsakene fikk den andre utover, og det var en dusten hyggelig, så ser jeg det der. Så får jeg ikke engang sendt TV-er og oppsakene tilbake i den tusen jeg har tatt opp. Hva synes du? Altså, dette her bare kutten kjellig. Ja, men dette her var veldig gøy. Jeg skrev det av hva her på Jukkos. Ja, men det er så oversiktig og greit. Har du det inne på som det gjelder, må det bli enda mer måttere på det. Det jeg som sitter ut forbi, altså det jo... Ja, du skikker meg, så kan du... Ja, jeg skjønner det godt. Hun leste det, og så trodde jeg at jeg var helt tom. Jeg var helt tom etterpå. Fordi jeg tenkte meg selv, det sant. Går det virkelig an i dag, altså? Det jeg vet det, så det utrolig, altså. Det som du sier, dette person som følger. Ja, så det det. Hun har ikke nærmest av hvordan hun går, og det har vært noe som sagt, hun har vært en bra flykt. Men har du veit om andre som er i kunstfaren til forbi? Ja. Jeg er løpet på. Ja, og ta, da har jeg bare talt, jeg har bare talt, jeg har bare talt, jeg har bare talt, veldig kort med... Men for ofte så er det jo gjennomganger i måten man bare har vært tilbake på. Jeg har lenge til å enda, og da var til og med min puste. Det var dårlig, og det var 2006, tror jeg. Hva tenker du da som er i dag? Hvorfor var det blitt her så dårlig? Var det på grunn av snusene, eller? Nei, men det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke kolsene. Nei, ikke kols. Men jeg tror ikke medisin, og også det er virkelig. Det var også noe vant i halsen. Det er nærmere, ja. Men andre, jeg ser ikke så mye preparat til å valg, men... Nei, det var ikke mye for min, det var dårlig, ja. Nå, her er det. Det er en annen person som jeg må kalle X. Ja. For det er en person med aldre navn i X, for det var en navnbane fra der jeg bodde. Ja, ja. Og vi møttes ut i kvinnen, og så kommer hun inn på dette her. Jeg gikk jo ikke å gå ut og gjøre meg litt og finne ting. Ja, folk har vært ut, men så har jeg også tatt meg til kontroll og sånn. Jeg har lest personer, jeg har ikke hatt det, og så oppdannet det. Nei, nei, sant. Men så tror jeg det var hun som ventet, med et eller annet grusom ledelse bort fra Nordstaden. Og så begynte hun å prate litt om det. Ja. Og så kommer hun og jenter, og vi sitter her litt og prater med henne. Er det mulig da å oppe her som en sosialsjef? For da hadde hun nemlig... Få bare si det her da. Jeg leter her. Ja, ellers så må jeg helt stoppe her. Det her er jo ille. X mottok et velkomstbrev fra Nordstad Sosialsenter, for hun hadde veldig vanskelighet for å bli sendt ut til oppføringsplass, liksom ingenting, liksom passet helt og sånn, og så hadde hun mistet noe penger hvis ikke hun kom på
mistet stønnelsen på godt, eller sånn at du sikkert hun kom på noen venner I praksisklassen som kunne få henne til jobb, for det hadde gått for lenge, det var et eller annet sånt, og så var det sånn. Ja, ja. Jeg tror at dere leder oss her for Norsland er ikke at vi hadde fått praksisklassen for noen måske, og så det helt Men jeg fikk et telefon fra sosialleder Vilmund Berlanger, han som ikke var ønsket meg likevel, fordi at sosialkontoret hadde ikke lov til å ansette tidligere sosialkjører til. Det sant? Det ingen lov å si. Nei, ikke sant? Og, hun, og det som jeg ser etter, det gjorde jeg hele dritten her nå, det var at hun hadde fått skriftlig, altså hun hadde en måte avtalsutdannet, ikke sant? Ja, ja. Og dette blir veldig ille for meg, så det var en annen større folk. Nei, det fikk hun ikke. Og et fall for at hun hadde ikke vært sosialhjelp, for hun fortalte meg at hun hadde en gang søkt å lede sosialkontoret, men hun hadde fått avslag, så hun hadde ikke vært sosialhjelp heller. Så hva var dette liksom? Da et barn fått påstand til en skriftlig fra Stærlende nektet sosialhjelp for å etterkomme dette, der rett og ringte hun om ex på selve fødselsdagen henne, det var svært nedlandende. Og dette også en egen post. Jeg har fått skriftlig fra Stærlende, ja, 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 ja. Men ex hadde også blitt både skriftlig og muntlig, og hun ringte på seg, så jeg prøvde å snakke her på sosialhjelpen. Og får en møte med sosialsjefen med feilhavn og blåhetter. Så ble hun innkalt til at oppføringsutvalget I bydel Nordstrand, under falske forutsetninger, og de papirer lette, at dette skal være med veien I livet og anføring, og hvordan vi skal liksom gjøre det her, og plutselig plutselig. Når vi kommer inn på det, men først så snakket hun sin fagforening her I bydel, og da var jeg med I møte mot forglemmelse her, med Rikkedal og en annen som jeg ikke skulle ha på. Og da sitter Berkendal og til andre og forsvarer sosialmedlemmer og så innvarer de, for ekstra fikk jo der som hadde vunnet, for hun må jo stå på sammen, og det det som også får jeg, for det jeg for tid, for jeg kan vite, og det kan vise penger, og ja, men da vil du ha en dårlig dag, og nei, eller da, så vil du ikke være sånn, du må forstå, hun veldig stresset, altså hun veldig mye å gjøre der borte, så hun har en familie med Vilmen, og det var så synd på Vilmen, det ikke feil her med den sosialsjøkken, men Vilmen og stat av Vilmen. Så det var veldig spennende for åpne som bare lette. Ja. Og så kom vi da inn I oppføringsutvalget I Bygde Nordstrand, som jeg over noen stykker var kommet inn på et mye kiomat. Og så overfalt jeg henne, og vi øyeblikkelig. Møte her I dag, så hun som kom på møte der, det skal handle om, at hun har foreløpet sosialsjef I Bygde Nordstrand. Da sitter fagforeningen der, jeg har fått opp opptaket hele møtet, så du kan gjøre så opptatt av å spørre til dette, ja, for jeg kan gjøre stemmene. Derfor, altså, da vil ikke to for å få høre det. Og men de tok henne alvorlig, for hun hadde jo sånn fagforening I ryggen, altså, hvilket hun ikke hadde følge å gjøre på henne, altså, men jeg jo bare I et skyld av og de satt der, og sa, man måtte jo ha misforstått, og det hadde begynt at hvorfor var det ikke Rund Sveinhøyke til stede på møte? For det første hadde lektet ekstra møte med henne, og nå var det ikke til stede I møte, og det var åtte mennesker overfor henne. Og de sier, det du som har misforstått det, og sånn, men jeg kan skjønne dette, at du litt grann aggressiv, og så sa man jo sitt og dråd, ikke sant, sier jeg, og skjønne at du liksom husker det aggressivet, så det ser jeg på meg, tenker jeg. Og satt og sikker, og jeg kunne også snakket på det, da må vi bytte til møte, jeg ser alvorlig ikke. Og sanksjonen var at hvis ikke du trekker klare den på sosialsjefen, så vil du aldri med tiden, aldri med hjelpen der I døreføringen. Ok, jeg gjør trusselen. Absolutt. Absolutt. Og den såkalte, hennes såkalt helbilsen, så fant jeg ikke da, at hun brøt alt I går, liksom bare, hva det til, hvorfor det ikke ferdig med altså, hvorfor, altså, nå synes jeg det det en overfall, det var ikke det som stod I bøttingkallelsen, sånn og sånn, men sitter der på og oppmuntrer dem, og får ekstra holdet dit når hun skal snakke, og liksom bare, ja, det sånn som de sier, det sånn som de sier, det sånn som de sier. Og sitter der etterpå, og vi har også lenger samtalen når vi kommer ut, og du må liksom bare lese det. Hvorfor har du så noe spurt I at de må ha løpt at de kan, liksom, bruke energien på negativt? Ja, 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 ja. Men det altså sosialsjefen som skal beskyttes på alle mulige hjelper der. Sosialsjefen den som fikk det, den det første. Og så ikke jeg psykopat, men jeg prøver å finne et annet, men det veldig vanskelig. Ja, ja, men det jo psykopat, det som man får ja. Altså, det helt vilt. Men til skal vi se, men det må dette se. Du vet at det sosialtjeneste lov til å betale en forhusjøy for meg I begynnelsen av forrige måte. Ja, det vet jeg, det jeg. Jeg kan få se for betaling som forrige for tjeneste for den har gjort det. Utskattelse, fryst for utskattelse. Så de holdet med det lengste, alt som kan gå, det skal gå galt.
Ja, du skal ta tekken på et menneske, så klarer jeg det godt. For så dum går det ikke an å være, så er det feil. Nei, det er det. Og ikke minst har du gjort en eller to feil, så beklager du det veldig godt, sant? Ja. Men det er jo, oi, det er ikke til. Ikke utskilt, men jeg kunne beklager meg. Og her har jeg ting om det, det er ikke opp, altså det lille mellomrøret jeg fikk var egentlig ikke lyset på, det fikk mellomrøret, sånn har jeg sagt, jeg må ikke ha mellomrøret, og jeg sitter to forfalskere og skriver, det var noe søtt om mellompenger, ikke sånn som jeg var, jeg vet jo, og her har jeg en gammel lege, jeg sa seg 15. og 11. juli 2012, at jeg må være forsiktig med posten, bruke mal som kjær kontrollere vanlig post, det er dyrere, og hun må ikke få utbetalt, det var 14. dag, da gjør det for henne som blant skal handle på tilbud, det er større med jeg og sånt nå. Det er siste min hjem, det har jeg sagt før, det er litt blå og fremtidighet og mottatt. Det kan man lese det for i år her. Og likevel jeg legger det opp, og de... Se på konklusjonen, spesielt det siste. For de sender to rettak. Det er andre rettak, det er jeg har notert litt der også, spesielt. Så da må vi ta det med det. Nå har vi bedt.